Bømlo revylag og Bømlo revy og allsang har i 10 år gledet sunnhordlendinger med revy og allsang. Dette er høydepunkter fra revyene 4 menn og en baby. Jeg hadde trykt koden for Longevåg. Sommergal i Røyksundkanal 1 og 2. Kledde de opp noen dresser i for Fretex? Ja, fikk inn i landet som havdur. Pittelitt rongepoddel. Madame Helle! Tribunefeber. Bort i staur og vegge. Og sommervariété 2008. Jeg har den smaken, kvalitet, det perfekte. Den godte kjøttet, den han har sånn donkey. En hest i kvalitet, veldig godt! Av i alt 135 revynummer er 36 av de beste nummerene plukket ut. Dette gir et speilbilde på lokale og globale aktuelle saker gjennom 10 år med snodige figurer og parodi av lokale kjendiser. Her får du alt servert med autentiske opptak fra revyene samt de filmene som er laget. Og hele historien blir presentert fra ulike kanter av verden av de to regissørene, Torgrim Holte og Finn Michael Danes. Vi kommer helt sikkert tilbake. Nå har vi funnet skatten her, Bømlo i hjertet vårt. Da er det på tide at vi fær, Bømlo i hjertet vårt. Bømlo, Bømlo, Bømlo i hjertet vårt.